så er det en jeger der er ikke triumferende, men likevel seirende. For hun er jo veldig glad og stolt, men hun er liksom ikke den der «Yeah!» Jeg heter Ingrid Jordal, jeg er norsk fotograf, og jeg har lavet denne serien kalt «She Hunts». Det her er Ruth, og hun er da 1,5, så det er en av de eldste kvinnelige jegere i Norge. Hun begynte å jakte i 1948, så hun var jo liksom den eneste kvinne der jaktet i mange tiår. Og det var jo ikke før i 50-årene at det ble vanlig for kvinner å være med på jakt. Ruth, hun har stor selvtillit og sier at hun har aldri skutt på noen ikke har ramt. Hun ser også på jakten, altså det er en, for henne så er det en selvfølgelighet. Altså det er noe hun alltid har drevet med, og hun har nok ikke hatt det som et sånt feministisk prosjekt. Jeg startet å lage denne serien efter å ha sett et bilde på Facebook, faktisk, for mange år siden. Det var et sånt der bilde av en venninne av meg, der var ute på jakt. Hun sto på det bildet med, sto over en sånn stor reinsbukk som hun hadde skutt. Og holdt i de her gevir, og er liksom sånn, yeah! Riktig triumf. Og hun hadde liksom den her, det grove været, blod på jakka, og hun var riktig, riktig glad. Og samtidig så var hun høygravid, og hadde en ganske stor mave. Det var to ting som liksom ikke passet helt sammen. Det føltes som en kontrast og en motsetning, og så en lille sånn her, noe der skurrer litt. Ok, da skal jeg finne ut hva er det der med kvinnelige gjer. Jeg fikk være med disse her, som er mor og datter. For jeg var interessert i å vise hvordan jakten er jo en kulturhistorisk aktivitet. Der hvor det tradisjonelle er at det går liksom fra far til sønn, og så går det nedover, og så lærer man å jakte av de der er eldre. Kanskje en far eller bestefar. Nå har kvinner jakta så lenge at de har begynt å ta med sine barn. Og de her to her, de er jo noen av de mest hardcore damene jeg har truffet. Men samtidig så er de jo også en tenåringsdatter og en mor. Det bråker litt og har liksom de sedvanlige uenigheter som en mor og datter kanskje har om ja, hvor skal vi gå, og hvilket gevær skal jeg ha, og det er dårlig vær, og alt mulig sånne små ting som jeg synes er fint å få fram.